Dagen er faren, og det ror og ror. Det mørke berg, mørkere enn kvelden, luter over vattnet med svarte følger. Et sammenstutt anlet med munnen i sjøen. Ingen vet alt. Det ror og ror i natt. Det ser og ser ingen. Ingen vet hvem som slikker på bergen når det er mørkt. Ingen vet bottnene i angstsjø. Ingen vet hvem som ikke kan ro.